Hei, velkommen til min konto. Altså, jeg heter Omlene. Jeg er ny her. Jeg bor i Bergen og er 21 år, og jeg begynner å starte med YouTube. Så ja, det blir gøy. Så jeg tenkte jeg skal begynne med YouTube, så jeg håper alle... så håper alle kommer til å like, abonnere og like på videoen og kommentere hva jeg skal lage og sånt. Så ses vi i videoen neste. Så ser vi hva vi, dere skriver jeg skal lage, eller hva jeg skal gjøre og sånt, så gjør det skrive i kommentarfeltet. Så ses vi da. Ha det!